Marit og Anne fikk en idé. Kan vi lage en ikke alt for strabasiøs tur langs pilgrimsleden, med pleie av vennskap, god mat og drikke, men også påfyll av kunnskap og rom for stillhet underveis. De la opp en tur fra Stiklestad Nasjonale Kultursenter via Munkeby og Levanger sentrum til Falstad senteret og la ut en invitasjon. Responsen var upåklagelig. Tre venninner ble plukket ut, og nå er de samlet for å prøve ut konseptet. Marit skal være reiseleder under den første etappen. Ja, nei, aller først så skal de få lov til å ta tok sekken, og så går vi en tur til Stiklestad kirke. Kirka som er bygd over den plassen, hvor Olav falt i slaget i 1030. Aller først vil Marit vise damene litt av det Stiklestad og Stiklestad Nasjonale Kultursenter har å by på. Første stopp er Stiklestad kirke, som ble oppført rundt 1180 og restaurert og påbygd rundt år 1500. Kirka er etter sigende satt opp der Olav Haraldsson falt under slaget på Stiklestad. Olav Haraldsson ble født rundt 995. Når Olav var 12 år gammel, så for han ut i viking, og han for rundt omkring i Europa og herja på. Han for til Sverige og Danmark, han for til England, der han oppdaget kristendommen og konvertert. Han for til Spania, han for så langt som til Gibraltar, faktisk. Der så sies det at Olav har en drøm om at Olav Tryggvason kom til han og sa at han skulle få tilbake til Norge, og samler Norge til ett rike, og han begynte å samle makta. Dette gjorde han på en ekstrem brutal måte, og til slutt så blir Olav ekstremt upopulær. Og det fører til at han drar eksil til Russland, eller til en by som heter Novgorod, der han var til svogeren sin, og var der en par år før han fikk sjansen til å komme tilbake til Norge. Da kom han gjennom Sverige, og han kom hit til Stiklestad den 29. juli 1030. Og da får vi jo slaget på Stiklestad, som dere sikkert vet om. Og det blir jo illustrert veldig godt på, eller i dette freskoen. I forkant av 900-årsjubileet i 1930 fikk koret ny utsmykning, utført av freskomaleren Alf Rolfsen. Fresken forteller om hendelser før, under og etter slaget i 1030. Helt sentralt står altertavla Sverde og Liljen. Ja, hei, jeg heter Ingrid Bergemsand. Jeg er fra Verdalen, men bor på Levanger nå. Jeg gleder meg til her turen her fordi jeg får på tur med vennene mine. Og jeg har veldig lenge hatt lyst til å være med på pilgrimstur. Så da jeg fikk muligheten til å være med her, så grep jeg den sjansen. Ja, jeg gleder meg veldig til å få se hjemplassen min på kanskje fra en helt annen vinkel enn det jeg kjenner den fra før. Og ja, jeg tror det er veldig mye jeg ikke vet egentlig som jeg... Ja, jeg er nysgjerrig på hva egentlig her, turen her vil bringe. Jeg tror det blir veldig interessant og spennende. Så, og at jeg får lov til å ha med meg vennene samtidig, det er kjempebonus. Så jeg gleder meg veldig. Her har vi da Olavsstøtta. Og i dag så er det en av de eldste monumentene i Norge. Grunnen til at den står her er jo et minnesmerke om Olav den Hellige. Og vi tror at det var her Olav den Hellige ble lagt i det her skuret etter at han ble drept. Da. Samt at i litt nyere tid så har det også dessverre vært brukt av Nasjonal Samling som har en bautastein her, men som nå har da blitt lagt ned. Så klart etter krigen. Ja, da ønsker dere velkommen til middelaldergården Stiklastader. Her er det en del forskjellige aktiviteter som foregår.
hovedsakelig da i langhuset som vi ser oppå der. Og inn i det der bygget, det hvite bygget der, som da heter Gjesteloftet, så er det da pilegrimer som bruker å sove, da, som går i St. Olavsleden. Og det er inni der dere da skal sove i natt. Så har Marit fått vist frem noe av det Stiklestad har å by på. Nå gjenstår det å ta en litt velsmakende måltid og få en god natts søvn. Så skal kroppen være klar for morgendagens vandring til Munkeby. Når de kommer da på Stiklestad og har med seg det her pilgrimspasset, så får de jo et stempel. Og da får de jo pilgrimspriser, som vi sier da. Og det er jo beviset på at de er på en pilgrimsvandring, det er jo det her passet. Da vi kommer til Halle kirkested. Her sånn så sto det i middelalderen en stavkirke. Den brant etter et lynnedslag i 1815. Men da var det allerede i så dårlig forfatning at de har startet planene og byggingen av Vinje kirke, som ligger lenger ned i Sokn her. Halle, det betyr offersted. Så på denne plassen her, så har det mest sannsynlig vært et slags offerplass før de kom og bygde kirkene. Det var jo vanlig det å bygge kirker på sånne plasser, så den har nok vært en viktig plass i historien langt tilbake til, lenge før i det her stavkirka sto på den plassen her også. Da. Går det bra med fotene deres, eller? Ja. Det er godt, ja, men det går bra. Ja. Vi er ferdig med asfalt og sånt, og motbakken, så nå er det den deiligste delen av ruta som står igjen. Man snakker om både religiøse og kulturelle pilgrimer. Pilgrimsleden skaper rom for den reisen man ønsker seg. Her finnes plasser av nasjonal betydning som Stiklestad, men leden byr også på lokal historie og lokal kultur. En slik reise er også arena for pleie av vennskap og tid til seg selv. I avstand fra en hektisk hverdag. Å få prøvd ut kroppen litt, kommer det også godt med for de fleste. Velkommen til ruinene av det gamle Munkeby kloster. Klosteret det var i drift fra 1180 og fram til 1208. Da de flytta herfra av en uviss grunn da, til Tautra. Folk sier at det var sånn avsidesplass nede på her. Men på den tiden så var det kanskje ikke. Fordi at når svenskene skulle til havn, så skulle de ned til Levanger. De kom ned langs elva og krysset elva i nærheten av klosteret her. Det samme pilgrimer som ville gå fra slagstedet på Stiklestad og inn til Nidaros, de må krysse elva i området her. Så det står jo det i skriften at det
var et veikryss i nærheten av klosteret. Det man ikke vet om det her klosteret. Man vet ikke når munkene kom til Munkeby. Man vet heller ikke hvor de kom ifra. Hvorfor de forlot klosteret er det heller ingen som har sikkert svar på. Så det er ikke så rart at det har blitt kalt for det mystiske klosteret. Munkeby herberget tar imot pilgrimer med idyll, god mat og en brisk i stabburet. Om man ikke velger noe mer luksuriøs sengevariant, som våre damer gjorde uten å nøle. Eller kjærlighetsurt. Den runden i den, det er ikke da. Ja. Hvis du lurer. Ja. Det kan du svare på, hvis du lurer, ja. Sikkert ifra kortreste. Nå er det munka i Munkeby igjen. Et par steinkast fra herberget kom Munkeby Maria Kloster på plass for noen år siden. Vi kom fra Cito i Frankrike, en stor kloster i 2009. Og vi var fire stykker. Og nå vi er fem stykker. Tre franskmenn og en norsk bror og en engelsk bror. Og vi lever monastisk liv med arbeid, bønnen, fellesliv og mottakelse også av folk for noen retrett. Vi har en litt gjestehus for folk. Og vi arbeider med ost. Ja, jeg heter Ann-Kristin, er fra Inderøya Verdalen, og jeg har meldt meg på denne pilgrimsturen for å lære litt mer om lokalområdet hvor jeg er fra, som jeg er veldig spent på da. Det her andre dagen, så det er mye artig å se. Så her, så god! Så god, da håper det smaker. Så blir det middag på Munkeby herberget. Fire damer er blitt til fem. Anne er kommet til gårds. Hun skal være reiseleder på den videre ferd mot Falstad. Ja, er de spent på hva vi skal gjøre i morgen? Mm. Det blir en litt annen dag enn det vi er i dag. Da. Vi skal ut på sykkeltur nå videre. På den ytre delen av pilgrimsleden. Mm. Så da skal vi starte opp og så sykkel ned mot ruinene igjen. Og så følger stien ned til hovedveien som går mot Levanger sentrum. Og så går pilgrimsleden fint gjennom sentrum i Levanger. Og så skal vi over Nesset, vet du hvor det er hen? Ja. Mot Alstahaugkirka og sånn. Og så følger den noe som heter for Innherredsruta ut mot Falstad og Frostad. Så vi skal nå ende opp på Falstad i morgen, da. På Falstad-senteret. Turen går videre på sykler med litt drahjelp. Damene har en avtale i en bakgård i Levanger sentrum. Emilies hus, en bitte liten arbeiderbolig som en gang ga husly til 11 personer. Da ønsker jeg dere velkommen til Emilies hus. Et hus som er museum i dag, men som har vært beboelseshus fram til 2005. Huset er bygd i 1897, men da var det bare en etasje. Så da gikk taket ved lyren der. Så fant de ut at huset var litt lite, så da bygde de på det i 1913. Det er jo bare 46 kvadratmeter i botten, så det var ikke så stort. Han Barstad, som en heit han som sette opp det, han selgte da i ca. 1920 til en Erling og Emilie Eriksen. De hadde da fire unger fra 7 og til omtrent 0 år.
Og det gikk da et halvt, to år, så døde han Erling av tuberkulose. Så da satt hun Emilie igjen alene med fire små unger. Da måtte hun gjøre et eller annet, så da flyttet hun på loftet, og så ledde hun ut i første etasjen. Og det har vært da varierende hvem som har bodd i første etasjen. Det har vært familie i første etasjen, og så en... Til å begynne med så bodde enka etter den første eieren i kammerset. Det er ikke stort, men der bodde den enka og hennes datter. Da hun enka døde i 1935, så begynte Emilie å leie ut seminarister, som det heter. Så det var en lærerstudent som bodde der. Da. På loftet bodde hun med de fire barna, og etter hvert så ble de jo stor og fikk familie. Så under krigen så bodde en av døtrene på det kammerset opp med sin mann og sine to barn. Det kottet er ikke stort, eller det rommet er ikke stort. Ellers så kan vi si at huset var bebodd til 2005. Da flyttet han Egil, den eldste av de barna. Han bodde da faktisk i dette huset her i 80 år, omtrent. Emilie selv, hun bodde jo da i rundt 60 år da. Strøker kaltes Rotterdam. Hvorfor det heter Rotterdam, det diskuterer de lærde. Men sannsynligheten taler for at det var en del ungdommer i herre strøket. Det var et arbeiderstrøk hele kvartalet. De reiste mye på sjøen og havna i Rotterdam. En annen teori som også er sannsynlig, det var utfor her så var det da søppeldunge ut mot sjøen. Resten kan man tenke seg selv når det gjelder rotter og dam. Mens vi tar noen bilder av Emilies interiør, har damene flyttet seg noen hundre meter til Levanger Fotomuseum. Velkommen til Levanger Fotomuseum i Kirkegata 11 på Levanger. Vi befinner oss nå inne i rekonstruksjon av kjemilaboratoriet som Harald Renbjør bygde i 1933 for å kunne utføre kjemiske eksperiment, og ikke minst med eksperiment med fargefilm. Han var kanskje den viktigste fargefotopioneren her til land, så å se fargefoto fra helt tilbake til 1907, så er jeg sikker på datering på. Vi overtok materialet etter firmaet H. Renbjør i 2001. Det omfattet et privatarkiv, og det omfattet flere kamera og objektiv, og ikke minst det kjemilaboratoriet her, så faktisk overtok nærmest på rot. Det hadde stått obruket og avlåst siden 1956, da Harald Renbjør død, så ting sto faktisk omtrent akkurat slik som Harald Renbjør forlot det. Levanger Fotomuseum består ikke bare av Renbjør-samlinger, og ser flere samlinger ut av fotografer i distrikten, både alminnelige kommersielle fotografer og en del privatsamlinger. Og museet er åpent hver dag mellom 10 og 2, og på søndager på sommerstid. Og så er kanskje ikke så helt enkel og fin for den som ikke er kjent på Levanger, men Kirkegata 11 er da den gamle byskolen som ligger midt i byen, rett attmed kirka. Ja, ved siden av den faste utstillingen så har vi da skiftende utstilling. Og akkurat nå så viser vi Røsta spesialskole, som var her i Levanger da. Og det var en institusjon der det kom barn fra særlig Nordenfjelske, og måtte reise fra mor og far, og bodde da her. Og her ser du da bilder da fra første året der de gikk i vadmelsklær og skulle lære seg et yrke da. Enten det var bokbinderi, jordbruk, ja, kostemakeri og så videre. Det er en historie som kan være litt tung, fordi at det kan være mange som mistreves, men det er også en historie om å ta barn som er annerledes på alvor. For før 1903 så vet vi at det var veldig mange barn
med store vanskeligheter som ble gjemt bort. Like ved Alstahaug kirke ligger Mikkelhaug, en oase med 4000 epletrær, mengder med solbærbuska og rabarberplanter. Sånt blir det eplemost, jus og saft av. Og det frister pilgrimer på en uvanlig varm sommerdag i Trøndelag. Ja, da vi i eplehagene på Mikkelhaug da. Og her har vi sorter av epler som jeg mener trives veldig godt i Trøndelag, så vi får ganske god avling og epler blir måa. På gården så har vi ca. 4000 epletre. Og vi lager eplemost eller saft og alt ihop. Ja, vi produserer ikke for ferskmarkedet. Og vi har lite plommer og vi har lite rabarbra, som vi også lager rabarbrasaft av. Og det er en veldig populær drikk. Og vi planter mer og mer rabarbra. Ja, det, vi har for lite, og da det er det bare å plante mer. Ja, ja, vi gjør masse, det er bare å plante oss. Ja. Alstahaug kirke stod ferdig rundt 1170. I hedensk tid lå trolig både tingstedet og fylkeshovet her. Så blir det matpakke og drikke fra Mikkelhaug på den enorme gravhaugen Olvishaugen inne på kirkegården. Siste etappe går langs Trondheimsfjorden, utover til Ektene og Falstadsenteret. Men først, for den som har syklet langt under steikende sol, framstår isdisken i lokalbutikken på Ektene som en ny oase langs reiseruta. Under 2. verdenskrig satt 4200 mennesker innesperret på Falstad. Senterets oppgave er viktig historieformidling, og nå har de visst nok tatt i bruk et nytt hjelpemiddel. Hei! Hjertelig velkommen til Falstad og Falstadsenteret. Trivelig at dere kunne komme på en fredag og alt mulig. Veldig glad for at dere kommer, og det passer veldig godt, for vi har noe veldig spennende å vise dere. Noe nytt som vi har her nå på Falstad i sommeren 2018. Med den her nye digitale rekonstruksjonen som vi har laget, så får man tilgang både på å se landskapet sånn som det var under 2. verdenskrig, med de historiske byggene som stod utover her som nå er fjernet. Og man får også tilgang på veldig mye historisk materiale. Tidsvitneintervju, bilder fra fangeleirperioden. Man kan gå inn og lese brev som ble skrevet til og fra dem som satt her. Veldig mye forskjellig som da ligger inn i denne iPaden som man kan gå rundt i landskapet med. Jeg heter Hilde Reitan. Jeg er 32 år. Jeg kommer fra Verdalen, og jeg hadde veldig lyst til å dra på tur for å se litt mer av det området som jeg kommer fra. Nå er det jo noen år siden jeg flyttet tilbake, etter å ha bodd i utlandet over lenge tid. Og jeg synes jo at vi har et veldig fint distrikt, som har veldig mye å by på når det gjelder god mat og fin natur og trivelige folk. Og nå er jo ikke jeg noe pilgrim i ordets rette forstand. Men jeg liker veldig godt å gå på tur, og jeg liker godt å gå på tur med folk som står meg nær, da, sånn som de her to gode venninnene som er med på denne turen. Så hittil så har det jo vært en kjempetur, og vi har sett mye og opplevd mye, og vi har sett siden av nærmiljøet som vi tidligere aldri har fått med oss. Så det anbefales, virkelig. Velkommen til Falstadsenteret. Jeg håper jeg det smaker. Tusen takk. Tusen takk. Det burde så godt ut. Det ser utrolig fint ut da. Ja. Ja, det var spesielt, synes jeg. Det var så fint når det var. Ja, det kjennes det ut nå når vi har kommet så langt. Er dere klar etter denne dagen? Det har gått fint. Jeg synes det har gått så rad igjen med syklen. Ja. Det går unna, så blir man ikke svett. Så det
Det blir ikke så veldig liten i hele tatt. Føler jeg meg ganske opplagt, men det har vært mye fine inntrykk da. Ja, men det var inntrykk da. Mm. Så damene ved veis ende. I sekken mer kunnskap om Olav den Hellige, og viten om kristne og førkristne innslag på Halle og Alstahaug. De har sett tufft etter noen munker, og har møtt andre i full drift. De har blitt kjent med Emilie, og fått vite at Levanger hadde en fargebildepioner. De har skjønt at det var noen skjebner på Røsta, og har kommet tettere på en mengde skjebner her på Falstad. De har pleid vennskap, spist og drukket godt, og fått litt egen tid. Alt på 3 dager, 20 kilometer til beins, og 25 kilometer på sykkelsete. Takk for følge. Skål for godt vertskap og god mat. Ja, fin natur. Og fin natur.